korstogene, 1095 til ca. 1300. Korstogene var trolig høymiddelalderens mest betydningsfulle hendelser, og virkningen av dette skulle jo endre Europa og Midtøsten i århundrer fremover. Dette var en serie felttog støttet av paven i Roma. Formålet var å sikre kristen kontroll over det hellige land, det vil si de områdene som beskrevet i Bibelen og som ble erobret av muslimske arabere på 600-700-tallet. Så paven i Roma fikk da den landeiende eliten i Vesteuropa til å dra i krig. Så dette er ekspansjon, det er politisk, det er økonomisk og det er også religiøs ekspansjon. Vi kan på mange måter si at korstogene er et tydelig tegn på at Vesteuropa har kommet seg noe på beina igjen etter Vesteromerrikets fall. Det som skjedde var at paven i Roma oppmuntret kristne til å ta korset, og det mange korsfarere gjorde var da å feste et kors på høyre skulder. Paven lovet korsfarerne at hvis de reiste i korstog, så skulle kirken gi avlat. Det vil si at kirken skulle ettergi botshandlingene som ble pålagt korsfarerne, hvis og bare hvis de bekjente sine synder. Så det er åpenbart en religiøs motivasjon. Bakgrunnen for korstogene er kanskje å finne i kirkens forsøk på å regulere noe av den indre striden som hadde brutt ut i Europa etter Karolingerrikets sammenbrudd, sånn rundt 900, og kirken hadde da sagt at det var ikke lov å slåss. Og dermed prøvde man å rette noe av denne krigslysten som ridderne og godseieren hadde utover og vekk fra det feudale Europa. Et annet ting som historikerne har påpekt er jo ønsket om å sikre pilgrimsveier til det hellige land. Araberne hadde, som vi vet, erobret Palestina på 600-tallet, og stort sett så hadde de kristne fått lov å reise til de stedene som Bibelen omtaler. Når vi kommer ut på 1000-tallet, så hadde flere kristne helligdommer blitt ødelagt av muslimske herskere, og så hadde seljuktyrkerne trådt inn på scenen og erobret noen av de gamle kristne byene, og truet ikke minst bysantinerne, og seljuktyrkerne var ikke så villige til å ta imot kristne pilgrimer som araberne hadde vært. Videre så har man pekt på at paven tidligere har støttet lignende prosjekter, for eksempel i forbindelse med gjenerobringen, altså Reconquistaen av Spania. Og paven hadde jo sagt at de som døde i kampen for et kristen Spania skulle få full avlat, det vil si at de slapp å gjøre det kirken påla de når de bekjente sine synder, og dermed kunne tiden i skjærsilden bli redusert osv. Og det er jo noe av den samme avtalen som pavene skal gi korsfarerne. Når det gjelder årsakene til korstogene, så er historikerne ganske enige om at Bysants bønn om hjelp mot seljuktyrkerne i 1092 var helt avgjørende. Seljuktyrkerne hadde erobret Jerusalem i 1070 og truet nå det bysantinske imperiet, og det var pave Urban 2. Som reiste omkring i Vesteuropa og holdt appeller til kristne om å ta opp korset. Han oppfordret de til å hjelpe bysantinerne, og han oppfordret de om å befri de hellige steder fra de vantroe. Urban håpet kanskje også å styrke sin egen posisjon som pave gjennom dette her, fordi han sleit på dette tidspunktet med å kontrollere byen Roma, og han håpet kanskje også å styrke Vatikanets stilling blant de kristne i øst. Videre er det også blitt påpekt av historikerne at på 1000-tallet så var den muslimske verden splittet i flere stater. Det var fatimider i Egypt, det var abbasider i Irak, og det var seljuktyrkere som hadde tatt over Tyrkia og Palestina og andre områder. Og i Spania så styrte omoyadene, og det var mulig for de kristne korsfarerne å utnytte et splittet muslimsk imperium. Her ser dere et utdrag fra nettopp pave Urban 2.s appell til de kristne, og han skriver: «Kristne, skynd dere og hjelp deres brødre i øst, for de er under angrep. Bevepne dere i kampen for å befri Jerusalem under Kristus. Bær korset som ditt tegn. Hvis du dør, vil dine synder bli tilgitt.» Vi vet jo at kristne må bekjenne sine synder gjennom botshandlinger, og avlat, det betyr jo at kirken ettergir disse botshandlingene. Og for mange så ble da korstog en mulighet til å rydde opp i et syndig liv. Altså det paven lover korsfarerne må forstås som kanskje det mest verdifulle i den kristne middelalder. Vi snakker i alt om fire korstog mot Jerusalem. Det er flere forsøk, men de skal vi ikke komme inn på. Forskjellige keisere, konger og adelige utgjør disse korstogene, og vi skal da ta en nærmere kikk på det første korstoget. Men først stiller vi spørsmålet. Var dette et åndelig eller et materielt prosjekt? Vel, først og fremst så kostet dette vanvittig mye.
Tidligere så har man lagt vekt på at mange kanskje reiste i korstog for å kunne skaffe seg et gods, at det var yngre sønner som ikke arvet som gjorde dette, men dagens forskning legger nok mer vekt på det åndelige. De peker på at adelsmenn solgte ikke bare eiendommene sine, men de risikerte hele familiearven og satte seg tung gjeld for å finansiere dette her. Og derfor tror man at avlat veide veldig tungt, at paven lover at man blir ettergitt avlat og dermed kommer et skritt nærmere himmelen, ja, det er nok kanskje det mest motiverende her. Og på toppen av det hele så var heller ikke korstogstatene noe særlig lukrativt prosjekt. Det var ikke mange som kom hjem med lomma full av penger fra dette her. Det første korstoget er fra 1095 til 1099. Først ut i 1095 så har vi folkekorstoget. Dette bestod av ca. 40 000 frivillige, de færreste kamptrente, og de ble ledet av en karismatisk munk ved navn Peter. Kort fortalt så døde mange på veien til Tyrkia, og resten ble massakrert når de møtte tyrkerne. Det viste seg at himmelens engler ikke kom dem til unnsetning, men avlat, det fikk de. I 1096 så kommer fyrstekorstoget. Det bestod av adelsmenn og riddere fra hele Vesteuropa, og det ble dominert av de franske ridderne. Alt i alt snakker vi om kanskje 35 000 korsfarere, hvorav ca. 5 000 var riddere til hest. Problemet her var at bysantinerne, som jo hadde spurt om hjelp, ikke hadde forventet såpass mange riddere. Ei heller hadde de forventet at ridderne var motvillige til å stå under Byzantiums kommando, og derfor ble korsfarerne ganske snart sett på som et problem. Husk at Byzants ba jo om hjelp til å knuse seljuktyrkerne, mens korsfarerne de kom jo med våpen og alt og ville erobre Jerusalem. Ikke akkurat hva Byzants ba om. 15. juni 1099 så erobrer korsfarerne Jerusalem. Det ble jo nå kontrollert av fatimidene fra Egypt, det vil si at tyrkerne har mistet det. Det viser jo hvor skiftende forholdene var i Midtøsten på denne tiden. Og korsfarerne massakrerte alle i Jerusalem. Folker av Chartres skriver følgende. Virkelig, dersom du hadde vært der, ville du ha sett våre føtter farget til anklene med blod fra de drepte. Men hva mer skal jeg berette? Ingen av dem fikk leve, hverken kvinner eller barn ble spart. Det som dukker opp etter disse erobringene er jo da korsfarerstatene, det vil si kongeriker i Midtøsten, som for eksempel kongeriket Jerusalem. Dette var jo sammen med mange andre småstater resultatet av korstogene, og det betyr at veldig få vendte tilbake etter at man hadde erobret områder. Italienske handelsmenn så jo her en mulighet til å etablere handel i disse syriske havnene, og dermed får vi i gang noe av handel over Middelhavet igjen. Og vi får jo da utallige stridigheter mellom korsfarere og forskjellige muslimske styresmakter de kommende årene. Dette skal fortsette. Stadig flere korsfarere fra Vesteuropa reiste jo da ned til Midtøsten for å støtte korsfarernes opprinnelige erobringer. Korsfarerne bygde jo da mange festningsverk for å kontrollere handelen, for å støtte pilegrimer og forsvare sine erobringer. Her har dere Krakt og Chevalier som sto ferdig i 1170, og i den dag i dag så er jo dette et nokså imponerende byggverk. Det andre korstoget fra 1147 til 1149 ble ledet av kongen av Frankrike og keiseren av Tyskland. Det forsøket stoppet i Tyrkia. I 1187 så tok Saladin Jerusalem, og kongene av Frankrike, England og keiseren av Tyskland tok da opp korset i 1189, og heller ikke dette korstoget endret situasjonen i Midtøsten særlig. Saladins samling av flere muslimske småstater ble altfor sterk. Vi skal komme tilbake til Saladin ganske snart. Det fjerde korstoget i 1202 var ment å skulle invadere Midtøsten gjennom Egypt, men handelsbyen Venezia omdirigerte hele spektaklet til Konstantinopel og erobret like godt den kristne byen, og nærmere Jerusalem enn det kom de ikke. Tilbake til Saladin. Saladin er en av de store personene fra korstogtiden. Han var av kurdisk opphav, han etablerte et nytt imperium, og korstogene avtar noe på grunn av betydningen av Saladin. Fordi han klarte å samle Egypt, Syria, Irak og Vest-Arabia, og klarte dermed å stable på beina en sterk nok muslimsk stat til å knuse korsfarerne, spesielt da ved slaget ved Hattin i 1187. Og samme året så erobret han jo Jerusalem, noe som satte i gang det tredje korstoget. Slaget ved Hattin er for øvrig en av de største nederlagene som korsfarerne led, for der knuste Saladin den kristne korsfarerhæren. Etterspillet etter korstogene er jo ganske enkelt at det lettet på det interne trykket i Vesteuropa, og det ga det bysantinske imperiet et lite oppsving.
Italienske handelsmenn utnyttet handelsnettverkene som de nå kunne koble seg på, og byene i Europa opplevde også da en økning av handel. Så vi må se en kobling mellom korstogene og den økende handelen på 1100-1200-tallet, og dermed også se en kobling mellom det og den renessansen som skal komme i Italia på 1300-tallet. Korsfarerstatene gikk alle tapt på 1200-tallet, den siste avsluttes i 1291, og dette svekket jo da også den katolske kirkes legitimitet. Sånn at når vi kommer ut på slutten av 1200-tallet, begynnelsen av 1300-tallet, så har ikke lenger den katolske kirke den gjennomslagskraften som de hadde på begynnelsen av 1100-tallet.